Königsvinger, festningen som ga navn til byen Kongsvinger, har siden 1600-tallet ligget ytterst til høyre i riket og gjentatte ganger vært en viktig brikke i Norges rikspolitiske historie. Den har vært Napoleons nordvestre flanke, avgjørende for Norges selvstendighet, og en militærstrategisk nøkkel som har beskyttet landet ved å låse grensen. Helt frem til moderne tid har festningen hatt absolutt kontroll over en av hovedfartsårene mellom Sverige og Norge, den vingerske Kongevei. Og Kongeveien, veien mellom Stockholm og Kristiania, var en av 2 måter å komme seg til hovedstaden med en hær på. 6 ganger har svenskene prøvd å ta festningen, mens Norge har angrepet totalt 5 ganger. Og befestningens kanoner har vært i bruk 3 ganger. Stattholder Ulrik Fredrik Gyldenløve sa at festningen kan med bare 300 mann forsvare seg mot en styrke på 10 000, godt beskyttet av Glomma som en mektig naturlig vollgrav. Om man går fra elvebredden og opp i åsen, går det en linje av befestninger oppover bakken. Den eldste nede ved Glomma er Tråstad Skanse fra 1644, og den yngste, Vardåsen, helt øverst, er fra 1903. Kongsvinger festning ble bygget i 1682, og navnet Königsvinger ble kongelig approbert, altså godkjent, i 1683. Men la oss nå spole mange år tilbake, så skal vi dra en linje gjennom århundrene og gi et innblikk, et resymé av det uinntakelige Königsvingers historie. Det var en voldsom start i befestningenes historie. I 1644, da Tråstad Skanse ble bygget, angrep flere tusen norske soldater svenskene som lå i stilling ved Bysjøen i Eda. Denne krigen kalles Hannibal-feiden, etter stattholder Hannibal Sehested. 13 år etter, i 1657, kom Krabbekrigen. Begge krigene endte med nedverdigende tap for de dansk-norske styrkene. Selve festningen ble bygget i 1682, og er den 3. befestningen som ble oppført på sin side av Glomma. Den var i starten som en utpost å regne, et fort i villmarken, og man hadde behov for håndverkere og slikt i umiddelbar nærhet. Derfor stakk man ut et lite område utenfor murene som kunne bebygges, leiren, med gater som var i rett linje for kanonene på festningen. Tilveksten var stor, og allerede i 1706 åpnes 3 vertshus i leiren. Under den store nordiske krigen mellom 1709 og 1720 opplevde Kongsvinger en militær opprustning uten sidestykke. Hele 6500 norske og danske soldater gikk i stilling, og forsvarsanleggene ble forsterket. Den svenske kong Karl den 12. er flere ganger ved Eda og vurderer hvorvidt han skal angripe eller ikke, og kommer frem til at festningen er en nærmest uinntakelig sperre. Derfor valgte han heller å gå med sin hær via Halden. Og hva som egentlig skjedde der, strides de lærde, men det er en annen historie. Rett før århundreskiftet i 1792 åpnes Hedmarks første sykehus i det som nå er Øvrebyen, og står der den dag i dag. Og det aller første Kongsvingermarkedet blir holdt på Kirketorget i 1798. Perioden på begynnelsen av 1800-tallet er den viktigste i festningens historie, og Kongsvinger var Napoleons nordvestre flanke. Napoleon raste rundt i Europa, og Sverige og Storbritannia var de eneste som sto imot. Sverige ble presset på flere fronter, og valgte å rette sitt hovedangrep på Kongsvinger i 1808. Etter et år med mislykkede forsøk red en svensk kaptein opp til festningen og meddelte at Sverige var nær undergang på grunn av sin konge. Og adelen og militæret ville avsette kongen for å redde landet. De foreslo en ikke-angrepsavtale, så de kunne gå med hæren til Stockholm uten at nordmennene falt dem i ryggen.
Dette resulterte i Kongsvingeravtalen i 1809, og statskuppet i Sverige var et faktum. I 1814 samlet en gruppe nordmenn seg sammen på Eidsvoll og skrev Norges egen grunnlov. Det resulterte i en kortvarig krig, og utfallet ble en union med Sverige. Det eneste lyspunktet i den korte krigen skjedde da oberst Krebs slo svenskene i festningens forterreng. På midten av 1800-tallet, i 1854, får byen offisiell status som kjøpstad og tar selvfølgelig navnet etter festningen Kongsvinger. Året etter, i 1855, ble en av de største norske malerne, Erik Wernskjold, født på Kongsvinger, hvor hans far var kaptein og senere kommandant på festningen. I 1890-årene skjedde det mye i det norske forsvaret. Det ble forsterket og utvidet med en forsvarslinje med moderne fort fra Halden til Kongsvinger. Kongsvinger festning ble allerede da regnet som utdatert, og i 1903 ble det bygget 2 moderne fort på Gullbekåsen og Vardåsen. Styrkingen av det norske forsvaret ga nordmenn en ny selvtillit, og blant de fremste i denne oppbyggingen var kongsvingermannen Georg Stang, som da var forsvarsminister. I 1905, med sin nyfunne selvtillit, erklærte Norge seg som selvstendig, og det var en overhengende fare for en ny krig med Sverige. I Kongsvinger-distriktet går så mye som 5000 norske soldater i stilling mot en totalt dobbelt så stor svensk hær. Under fredsforhandlingene i Karlstad går statsminister Christian Michelsen med på å demolisere alle norske forsvarsverk langs grensen, unntatt ett, Kongsvinger. Og dette var en avgjørende faktor i en unikt fredelig unionsoppløsning. Den eneste gangen festningen har vært okkupert, var under andre verdenskrig. Da de tyske styrkene nærmet seg Kongsvinger, hadde et kompani finlandsfrivillige, blant annet Max Manus og Shetlands-Larsen, gått i stilling ved Gullbekkfortet og ga tyskerne hard motstand før de gjorde retrett. Ved Rustad dagen etter fant en av de hardeste og blodigste kampene på Østlandet sted, da de fremrykkende tyske styrkene ble møtt av et kompani norske soldater ledet av kaptein Vangerud. Under resten av krigen store tyske styrker forlagt på Kongsvinger, og festningen blir brukt som kurslokaler for de norske germanske SS-soldatene. Her var også en avdeling av fangeleiren på Grini for spesielt utvalgte idrettsfanger. Blant dem var skihopperne Birger og Asbjørn Ruud. Etter 2. verdenskrig har det vært rolig på festningen. Luftforsvaret bygget et radarvarslingsanlegg på Vardåsen, og befalsskolen for feltartilleri tar over festningen frem til 1959. Deretter tar Heimevernet distrikt 04 over, og nyter utsikten helt frem til 2005. Da var Kongsvingers festnings militære æra over. Festningen ble fredet i 2009, og skytes i dag kun av turisters kameraer. Så denne dragningen gjennom historien har vist litt av de store begivenhetene på Kongsvinger festning. Som en pekepinn på festningens strategiske betydning, kan det nevnes at Kongsvinger utenom Oslo, den byen som har hatt flest konger på besøk. Fra å være en frontlinje i krig nå festningen en godt bevart severdighet. Det holdes konserter, spilles skuespill, historiske rekonstruksjoner og arrangeres utstillinger. Og på klare kvelder svever festningen i lys over byen, som et Soria Moria av stein og mørtel. Vel vitende om at den ikke bare beskyttet et rike, men også fødte en by.